som kalles sakristiet. Dette er sånn, her er da sånn en sammenhengende rekke av alle biskopene som har vært i denne kirken. Det kalles Series Episcoporum, biskopserie. Forskjellige figurene, de er malt med hvitt rundt, de er malt senere. Mens den gule og den mørke blå, det er originalt. Ja, hva skal jeg si? Hva jeg liker best? Ja. Purcell, Schütz, Bach, Mozart, Haydn, Brahms, Stravinsky. Jeg liker best den musikken jeg holder på med i øyeblikket. Ja. Du sang i kor selv, ikke sant? Det har jeg gjort ikke veldig mye. For det var ikke noe særlig ute i India. Da jeg vokste opp, det var ikke noe særlig kor. Så jeg har sunget litt, vært med, altså studert teologi. Og har en teologisk embedseksamen fra menighetsfakultetet. Og da sang jeg i menighetsfakultetets mannskor da jeg var der. Og har vært med og sunget ved forskjellige anledninger i andre kor også. Men jeg har dirigert mer enn jeg har sunget. Men jeg synes det er fryktelig gøy å synge i kor.